Takk for hyggelig anledning til å komme hit. MIF Stavanger, gratulerer så mye med gjenoppstart etter pandemien. Det en flott ting å komme i gang igjen, og det en veldig spennende. Vi har jo måttet ta en viss avstand oss imellom i lange tider og rasjonere sterkt på alle sammenkomster, men nå det altså tydeligvis mulig å normalisere tingene igjen, og det må vi alle glede oss over. Emnet som jeg nå skal fokusere på, det Israels situasjon omtrent akkurat nå. Jeg har føyd til det ordet omtrent da, for å ha litt slingringsmoden. Men i dag, nyheten i dag, som hadde størst oppslag i israelske aviser, det at per 1. november, altså per i dag, så det lov til å komme som turist til Israel igjen. Men man må ha koronasertifikat sammen med passet for å slippe helskinnet inn i Israel. Og der detaljer i kravet til koronasertifikat, så alle som kommer som turister bør gjøre klokt i å lese det som står med liten skrift om reglene for korona, hvilke koronasertifikater som må til for å kunne reise inn i Israel akkurat nå. Men de israelske avisene hadde jo da altså møtt opp på flyplassen og tatt bilder av en 5-6 turister som kom med hver sin trillekoffert. Så smått hadde begynt i dag altså med ny turisme til Israel. Det var en litt glohet nyhet til, men det en typisk sånn nyhet som internasjonal press ignorerer. Og til og med israelske aviser hadde forholdsvis moderate oppslag på den nyheten. I formiddag klubbet i folkevalgt i Israel to mistillitsvedtak til den sittende regjeringen i Israel. Problemet med de to vedtakene, det var at de på den ene siden fikk flertall, de ble vedtatt. På den andre siden, de hadde ikke 61/120 altså 61 av 120 stemmer, som ville være nødvendig hvis de skulle få virkning i retning av å felle den sittende regjeringen. Så mange stemmer fikk ingen av de to mistillitsforslagene i formiddag i Knesset, og derfor så er de mer som symboler å regne at den politiske striden mellom partiene i Israel, den ruller og går sin vante gang. Jeg tror vi får nøye oss med å si at det det som er observasjonen i kjølvannet av akkurat den nyheten. Israel har et politisk liv, det er ofte heftigere enn vi er vant til i norsk politikk for eksempel. På den andre side, det er slik at israelere flest tar heftigheten relativt rolig og venter til det er skikkelig svære historier før de engasjerer seg. Men som alltid, israelere engasjerer seg gjerne og ivrig i de innenrikspolitiske spørsmålene. De to mistillitsvedtakene i formiddag gjør det jo likevel naturlig at vi begynner med israelsk innenrikspolitikk nå. Så jeg ser for meg at jeg knipser tre bilder alt i alt i løpet av den stunden jeg står på talerstolen. Det første bildet blir et bilde som prøver å avfotografere Israels innenrikspolitiske situasjon, og det betyr partiene i Israel, og det er kompliserte greier, så vi får litt hjernetrim der. Det neste vi knipser, det er Israels utenrikspolitiske situasjon, og det er ikke småting det heller, og der har det skjedd ting de siste dagene og ukene som har spisset situasjonen en god del for Israel. Og så det tredje tingen vi avfotograferer, det er Israels forsvarspolitiske eller militærstrategiske situasjon akkurat nå. Så det er jo det tyngste og alvorligste spørsmålet vi tar opp, og det blir tema nummer tre da, som inngår i det vi prøver å ta for oss de nærmeste minuttene. Først den partipolitiske, innenrikspolitiske situasjonen. Og da
Husker du kanskje at før 15. juni så var det Benjamin Netanyahu, eller Bibi Netanyahu, som de fleste i Israel sier, som var statsminister for en sentrum-høyre-regjering, som vaklet fra valg til valg, og det siste valget var 15. mars i år. Og fire valg på rad ga ikke regjeringsdyktig flertall til noen, hverken høyresiden, eller sentrum, eller venstreside. Og dermed så fortsatte altså Bibi Netanyahu å være statsminister for det som vel vi ville kalt et forretningsministerium mellom vanlige regjeringer. Men det er klart at Israel må ha en regjering uansett parlamentarisk situasjon. Men det er grenser for hva et forretningsministerium har fullmakt til, og det som man i Israel har lagt størst vekt på, det var at årene gikk fra den første krisen, som altså begynte 1. januar 2019, og frem til 2021, da et nytt valg i mars fremdeles ga uavklart situasjon. Man fikk aldri klubbet noe budsjett. Så det var blant annet et statsbudsjettproblem i Israel, som har rullet og gått faktisk nå på tredje året. Men altså, 15. juni, da falt Netanyahu-regjeringen, og en ny regjering overtok. Og den ledes av Naftali Bennett fra et bittelite høyreparti som heter Yamina. Yamina er hebraisk og betyr til høyre. Den A-endelsen betyr til, og så Yamin betyr høyre. Til høyre må vi altså oversette partinavnet med. Og de har bare 7 folkevalgte av 120, men jammen ble han statsminister med ryggdekning fra 7 folkevalgte. Og det kommer av det politiske spillet. Og det er kompliserte greier i Israel, det må vi bare si. Den 15. juni da Netanyahu-regjeringen falt og måtte over i opposisjon, og Naftali Bennetts regjering overtok. Den dagen hadde de en votering blant de folkevalgte i Knesset. Da skulle de gi den nye regjeringen et tillitsvotum. Og vanligvis pleide man da å si i Israel at da bør du i alle fall ha 61 stemmer av de 120 for å ha flertall. Men det greide den nye regjeringen ikke. For den siste halvtimen før avstemningen så var det én på regjeringssiden som hoppet av og nektet å stemme for regjeringen. Og da fikk de en rar situasjon. 60 stemmer sa ja til den nye regjeringen, 59 stemmer sa nei til den nye regjeringen, og én avholdt seg fra å stemme. Noe sånt har Israel aldri før opplevd. At de hadde så trangt med stemmer når det gjaldt ryggdekning, parlamentarisk ryggdekning for en regjering. Det har aldri skjedd før i Israels 70-årige historie at de var så langt nede. Det var nervepirrende. Den gangen Yitzhak Rabin på tidlig 90-tallet hadde 61 av 120 som ryggdekning, men nå ble det jammen enda mer nervepirrende med 60 av 120 stemmer og én avholdende av de som skulle ha støttet regjeringen etter den avtalen de hadde inngått dagen i forveien. Det der sier mye om israelsk partipolitikk i seg selv. Det kan komme overraskelser i siste sekund når man skal snekre på regjeringsdannelser. La oss si litt om denne regjeringen til Naftali Bennett. Den spenner over partier som starter, nå skal vi se, dette er min høyre hånd, men jeg får bruke venstre hånd siden det er dere som skal se på dette her, og for dere blir dette høyre hånd da. Ytre høyre partier, sentrumspartier og ytre venstre partier. Den stor koalisjon som spenner så vidt at det er partier helt fra ytre høyre til ytre venstre i ryggdekningen for Naftali Bennetts nye regjering fra 15. juni i år. Og statsministeren i de 2 første årene, det er altså Naftali Bennett, lederen for et bittelite ytre høyreparti,
Og han skal sitte i 2 år, og så skal han overlate roret til formannen for et sentrum-venstreparti, et såkalt moderat venstreparti, som heter Yesh Atid. Det finnes en fremtid, betyr de to hebraiske ordene, Yesh Atid. Det er smakt på om vi på norsk kunne kalle det for fremtidspartiet. Dette partiet, og det er et halvstort parti blant de folkevalgte, men slett ikke stort nok til å danne regjering. Men altså i 2023 skal da etter avtalen Yair Lapid overta som statsminister etter Naftali Bennett, hvis de greier å fullføre avtalen seg imellom. Hvem er da disse partiene som har gått sammen på denne måten? Det er 3 små høyrepartier. Det er Yamina, ledet av Naftali Bennett, og med en voldsomt fargerik dame, Ayelet Shaked, like ved siden av Naftali Bennett. Hun har en fortid som justisminister, og noen av Benjamin Netanyahus regjeringer, og hun er en myndig og selvstendig dame som våger å løfte pekefingeren til sin egen statsminister, Naftali Bennett, hvis hun synes det trengs. Hun har senest gjort det for en uke siden. Så dette partiet er spennende nok som mikrokosmos da, med 7 folkevalgte og disse 2 lederne, Ayelet Shaked og Naftali Bennett. Det andre høyrepartiet i denne gruppen, det heter Yisrael Beiteinu, og det er det russiske innvandrerpartiet. De ledes av Avigdor Lieberman, som utløste hele regjeringskrisen høsten 2018, like før jul egentlig. Men det er vanlig å datere regjeringskrisen til 1. januar 2019, da, men han gikk av i november eller desember 2018 fra stillingen som forsvarsminister i Bibi Netanyahus regjering. Og siden har Avigdor Lieberman vært opposisjonspolitiker inntil han nå i den nye regjeringen er blitt finansminister. Den tredje partiet på høyre siden, et lite nystiftet parti som heter Tikvah Hadashah, det nye håpet. Og det ledes av Gideon Sa'ar, som er avhopper fra Benjamin Netanyahus store Likud-parti. Likud-partiet er fremdeles Israels største parti, til tross for diverse avhoppere som de har hatt, senest altså med Gideon Sa'ar. Da. Dette er de 3 små partiene på høyresiden i den israelske storkoalisjonen. Hvis vi nå går til venstresiden, så er der 3 partier der også. Det er det lille Restarbeiderpartiet, som i meningsmålingene forut for valget i mars faktisk hadde 0 folkevalgte en stund, men de greide å redde noen ganske få. Så det er blitt et miniparti. Men de er nå med i regjeringen på venstresiden. Det er det gamle hederskronte israelske Arbeiderpartiet til David Ben-Gurion, som nå er blitt så lite. Så har de på ytre venstre et parti med svært aggressiv antireligiøs tone, i tillegg til at de er svært venstreorientert. Det kalles for Meretz, det partiet. Og det tredje partiet på venstresiden, det er 4 folkevalgte som var medlemmer av den store felleslisten for de arabiske partiene, og som aldri før har deltatt i noen regjering i Israel. Men de hoppet av foran valget i mars, disse 4 fra en beduinfraksjon blant de arabiske partiene. Og på hebraisk kalles partiet deres nå for Ra'am. Jeg har aldri greid å lære det arabiske navnet på partiet. Og de ledes av en mann som heter Mansour Abbas. Og de er altså kommet inn i regjering og har latt skinne gjennom at de i partiplattformen strengt tatt står for islamisme, men at de som regjeringsmedlem egentlig bare er opptatt av bevilgninger til byer der det er arabisk flertall i befolkningen. Så det er altså aller første gang i israelsk politikk at man har representasjon i regjeringen fra et arabisk parti, mens det
resten av den store felleslisten til de arabiske partiene, de er i opposisjon og nektet å støtte regjeringen, og de ble flyende sint under Gaza-krigen i mai. Det var en 11-dagers krig i mai mot Hamas på Gazastripen, og dundret løs på disse fire avhopperne som sa seg villig til å gå inn i regjeringen til tross for at Israel svarte på rakettene fra Hamas. Så her har oppstått en indre konflikt blant de arabiske partiene i synet på Israels selvforsvarsrett. Med en lavprofilert ja til at Israel forsvarer seg mot raketter fra Hamas, så har altså Ra'am-partiet gått inn i denne regjeringen. Det er de tre små partiene på venstresiden. Men det er klart at med et sånt spenn mellom ytre høyre og ytre venstre, så er det nervepirrende hver dag for statsministeren å holde en sånn regjering sammen. Og så må vi gå til sentrum, og der er det to partier, og de er halvstore begge to. Og det ene partiet ledes av forsvarsminister Benny Gantz, og partiet heter Kahol Lavan, og på norsk blir det De blå-hvite. Det er altså de to fargene i det israelske flagget som har gitt navn til det partiet. Forsvarsminister Benny Gantz har denne gangen ingen utsikter til å kunne bli statsminister i den regjeringen han nå er statsråd i. Og det viser seg etter noen måneder med denne regjeringens politikk at Benny Gantz oppfatter seg som en selvstendig, myndig herre som gjør som han selv vil. Det skal jeg komme tilbake til. Det er fargerike og spennende ting som skjer i så måte. Og så har vi det andre som er litt mer venstreorientert, moderat venstreparti, eller noen sier sentrum venstreparti, og det er altså dette Yesh Atid-partiet som ledes av Yair Lapid, som altså etter planen skal bli statsminister om 2 år. Yair Lapid var TV-kjendis. Han ledet et sånt prateprogram på TV fredag kveld. Og i Israel er fredagskveldene sånne TV-kvelder som vi er vant til å ha lørdagskvelden. Da sitter folk i en god sofa og prater om et eller annet aktuelt spørsmål, og programlederen blir nødvendigvis kjendis. Så hoppet han altså av fra TV, og så ble han partistifter, og etter planen skal han nå bli statsminister da om 2 år. Ja vel, dette risse av storkoalisjonen foranlediger jo den konklusjonen at det er en kjempejobb bare å holde en slik koalisjon sammen og få det til å knirke og gå. Få ført en politikk som man kan noenlunde samles om. Og greier de det da, kunne vi spørre nå 1. november etter oppstarten 15. juni. Ja, greier de det? De ble til med ett tungt motiv. Samme hvem, bare ikke Bibi, var valgkampparolen til mange av de partiene som nå er i regjering. Samme hvem, bare ikke Bibi. Det var det de samlet seg om, og det var på det grunnlaget de felte Netanyahu-regjeringen. Og det var jo egentlig venstresidens desperasjon som ble tydelig allerede ved valget i 2015, at venstresiden i Israel greier ikke å samle velgere nok til å felle Netanyahus regjering. Netanyahu slår oss gang på gang. Sånn tenkte de på venstresiden, og så var det at de rett og slett samlet seg om en, skal vi si, negativ parole. Samme hvem, bare ikke Bibi. Anybody but Bibi. Som politisk profiluttalelse er ikke det der veldig mye å skryte av. Altså, man får ikke greie på hva partier egentlig planlegger å bruke makten til hvis de bare har én programpost som de kjemper for. Så sånn sett så var nesten alle observatører enige om at denne opposisjonen som kjempet mot Netanyahu-regjeringer i flertall hadde et nok så tynt profilert program i utgangspunktet. Og det som skjedde den 15. juni da de faktisk greide å felle Netanyahu, det var at de fikk disse små høyrepartiene til å gå med på slagordet samme hvem, bare ikke Bibi. Og det betyr at den viktigste limen i den nåværende regjering,
Det er angsten for at hvis regjeringen faller, ja, så får vi tilbake Bibi Netanyahu som statsminister. Og det der er faktisk hovedmotivet som i alle fall det som er synlig i avisspaltene. Og i israelsk presse så er det store flertall av journalister der veldig begeistret for at de nå omsider greide å bli kvitt Bibi Netanyahu, men det er et mindretall i noen ganske få medier som tenker motsatt. Det gjelder blant annet en avis som heter Yisrael Hayom, hvor journalistene hører til på høyresiden og går og forsvarer Bibi Netanyahu politisk. Så i pressen har man den samme konflikten mellom partiene som man egentlig har blant de folkevalgte og på i regjeringskontorene. Greier de å holde sammen med dette programmet da, at hvis regjeringen faller så kommer Bibi tilbake, og det må vi for all del unngå? Er det sterk nok lim til å holde regjeringen sammen? Ja, sommeren gikk, juli, august og så vidt september gikk uten at det sprakk. Så sånn sett kan man si at de første 100 dagene gikk bra. De kom helskinnet ifra det, og regjeringen holdt sammen så langt. Men der oppstod et bilde, og det kom særlig tydelig på, til syne i løpet av august måned, at bakenfor slagordet «Samme hvem, bare ikke Bibi Netanyahu», så var det et hensyn på venstresiden som var nok så sterkt. Det var ikke uttalt i noen valgkamp, men det ble synlig i august. Grunnen til at det var så om å gjøre å bli kvitt Bibi Netanyahu, det var at amerikanerne i den nye administrasjonen til Joe Biden og utenriksministeren i USA, Anthony Blinken, de er så flyende sint på Bibi Netanyahu. Så deres krav til Israel i sånne underhåndskanaler gjennom flere år har altså vært kvitt dere med han der Bibi Netanyahu, så kan vi snakkes. Og det er det synspunktet de tydeligvis da har hørt på, de som iverksatte dette her, og altså fikk til og med tre små høyrepartier med på det programmet. Så bak det litt tankesløve slagordet «Samme hvem, bare ikke Bibi», så er der en tanke likevel, nemlig at vi kunne kanskje gjøre oss håp om å snakke mer fornuft med Biden-administrasjonen i Det Hvite Hus i USA. Det var bare det at i august, da trakk plutselig Biden-administrasjonen seg ut av Kabul i Afghanistan, uten å til og med å informere sine nærmeste allierte. Slik at britene kom i klemme, franskmennene kom i klemme, og i all stillhet faktisk Norge også kom i klemme, for vi hadde også soldater i Afghanistan. Men Norge sa jo ingenting, vi er et lite land og protesterer aldri i sånne saker. Men det oppstod i Israel en følelse av at når de gjør sånn mot sine aller nærmeste allierte i Afghanistan, så må vi frykte at de brått kan snu om og vende oss ryggen også i Israel. Så det oppstod en veldig utrygg følelse, og den utrygghetsfølelsen satte sitt preg på den nye regjeringen i Israel i det den skulle begynne å håndtere relasjonen mellom Israel og USA med det samme sommerferien så å si var over. Og det var jo særlig i august at det var da statsminister Bennett reiste til Washington for å ha det første statsbesøk i Det Hvite Hus. Det pleier jo israelske statsminister å gjøre rimelig ofte. Og man fikk en følelse av at de ble vel mottatt. Alt som viste seg utad tydet på at de ble klappet på skulderen og ønsket hjertelig velkommen. Og litt mer lavmeldt så ble det sagt av amerikanske røster i miljøet rundt president Biden at amerikanerne er nå glad for å kunne snakke med en fornuftig mann som Naftali Bennett etter at vi syns vi har møtt på masse problemer med Bibi Netanyahu i 12 år. Dette er da den amerikanske venstresidens syn på den israelske høyresiden som jeg nå refererer. Og det har de sagt høyt noen ganger og lavt mye oftere i USA.
Og det er det som nå er situasjonen, at i august fikk vi den følelsen av at amerikanerne ville belønne israelerne ved å ha en god relasjon til Naftali Bennett-regjeringen. Gikk det da slik? Det var hele august og hele september, men nå i oktober sprakk idyllen i forholdet mellom Bennett-regjeringen og Biden-administrasjonen i USA. Plutselig brøt ut tre konflikter på en gang. Og der nå vi da altså flytter kameraet fra israelsk innenrikspolitikk til israelsk utenrikspolitikk. Og da tenker jeg særlig på forholdet mellom USA og Israel, hvor USA da nærmere bestemt vil si Joe Bidens administrasjon og først og fremst utenriksministeren til Joe Biden, nemlig Anthony Blinken. Og en hærskare med andre rådgivere i miljøet rundt. Hele denne hærskaren av rådgivere er i praksis de samme rådgiverne som Barack Obama hadde rundt seg i 8 år, slik at denne administrasjonen når det gjelder Midtøsten og Israel er en videreføring av 8 år med Obamas Midtøsten-politikk. Det er det de nå jobber med å få på plass igjen etter 4 år med Donald Trump, som den amerikanske venstresiden var voldsomt misfornøyd med. I oktober måned har det altså braket løs 3 harde konflikter mellom Joe Biden og Naftali Bennett, for å fokusere på 2 av personene som på mange måter står i sentrum. Denne konflikten er lite fokusert i norske aviser, fordi at norske aviser nok holder med Joe Biden og synes det, de håper egentlig at israelerne skal få såpass hardt kjør fra amerikanerne at det kan være like greit at man ikke sier et eneste ord om tingene. Når det kommer til stykket så sier de noen ting likevel også i Europa og også i Norge. Men det skal vi ta for oss da. Men vi må nevne alle disse 3 emneområdene som det nå er konflikt rundt. Det er en konsulatkonflikt mellom USA og Israel akkurat nå. Og den er cirka 3 uker gammel. Og det er en NGO-konflikt. NGO, det er den internasjonale forkortelsen for det som heter frivillige organisasjoner. Og det handler da om 6 NGO-er som Israel har stemplet som terroristorganisasjoner, og som amerikanerne er dansende misfornøyde med og vil ha omdefinert til å bli vanlige, uskyldige, frivillige organisasjoner igjen. Så det er altså en konsulatkonflikt og en NGO-konflikt, og det tredje som vi må nevne, det er en bosetterkonflikt. 3130 bosettinger i de såkalte C-områdene. Vi får ta de på rekke og rad, disse 3 konfliktene, uten å dvele for mye. Verden ble oppmerksom på konsulatkonflikten for 2,5 eller 3 uker siden. Da var utenriksminister Yair Lapid i Washington, og der var en pressekonferanse mellom hvor Anthony Blinken og Yair Lapid hadde vært sin sånn talerstol ved siden av hverandre og skulle snakke til mediene om noen av de tingene de hadde snakket om på bakrommet, bak lukkede dører. Og så sier den amerikanske utenriksministeren rett ut til internasjonal presse: den amerikanske regjeringen presser for tiden Israel hardt for å få Israel til å samtykke i at USA oppretter et konsulat for palestina-arabiske saker i Jerusalem. Konsulat i Jerusalem. Siden av han på den andre talerstolen stod den israelske utenriksministeren Yair Lapid og hørte på dette og sa ingenting. Og det sokk i israelerne. Hva er dette for noe rart? Og hvorfor sier vår mann ingenting, mens amerikanernes utenriksminister sier vi presser den israelske regjeringen hardt? Det er slutt på idyllen som alle snakket om i august.
hvor Biden-administrasjonen klappet den israelske statsministeren på skulderen og sa «Her er alt vel, vi er gode venner». Nå sier altså utenriksministeren med rene ord «Vi presser Israel hardt». Hva er dette for et konsulat? Jo, det går tilbake til Donald Trumps beslutning om å anerkjenne Jerusalem som Israels hovedstad i 2018. Det skjedde et par dager før Israel skulle markere sin 70-årsdagen som gjenopprettet stat. Og da skulle også Donald Trump samtidig etter planen ha skrevet under på en erklæring om at presidenten gjør bruk av sin fullmakt til å suspendere for ytterligere 6 måneder et gammelt vedtak som de folkevalgte i USAs kongress hadde klubbet allerede i 1995 om å gjøre Jerusalem til Israels hovedstad. De folkevalgte hadde vedtatt en lov om det, men presidenten hadde med et halvt år av gangen suspendert det med en underskrift. Og så sa Donald Trump, i mai 2018 kommer jeg til å nekte å skrive under. Og dermed blir den vedtatte anerkjennelsen av Jerusalem som Israels hovedstad, den blir gyldig etter at det var gått 22 år siden de folkevalgte i USAs kongress hadde vedtatt det. Så det var litt av en forandring som skjedde da. Presidenten lot pressen være til stede på det ovale kontoret og hadde dette skjemaet som han skulle ha signert på etter det de var vant til. Og det hadde jo skjedd 2 ganger for året i 22 år. Men nå sa Donald Trump nei, og så la han pennen fra seg og beviste at han ikke hadde skrevet under. Og så opprettet USA ambassade i Jerusalem i stedet for i Tel Aviv. Jeg tror det foregikk på den måten at de skrudde ut skruene på skiltet Embassy of the United States. Og så løftet de skiltet og kjørte de en bil fra Tel Aviv til Jerusalem, og så skrudde de opp det samme skiltet på den bygningen som de brukte til konsulatsaker i Jerusalem. Sånn at det var fort gjort å gjøre om et konsulat til en full ambassade. Og den daværende ambassadøren David Friedman, han fikk jo da et hyggelig hjørnekontor i Jerusalem, som han hadde arbeidet for hele sin ambassadørtid, og hadde altså, han hadde nok en nøkkelrolle i å få Donald Trump til å godta det der. Men i USA var jo den demokratiske opposisjonen i 4-årsperioden til Donald Trump veldig misfornøyd med at Jerusalem ble anerkjent som Israels hovedstad. Og mange var voldsomt spent 20. januar i år. Vil Joe Biden nå annonsere at han omgjør anerkjennelsen av Jerusalem som Israels hovedstad? Nei, sa Joe Biden når han tiltrådte 20. januar. Jeg vil akseptere det som er gjort av forgjengeren. Vi opprettholder anerkjennelsen av Jerusalem som Israels hovedstad. Og så kom det, men vi vil også lage et eget konsulat for palestinaraberne i Jerusalem. Da svarte datidens statsminister i Israel, Benjamin Netanyahu, lokaliseringen av et konsulat kan ikke USA bestemme over. Men det er vertslandet som bestemmer, og den israelske regjeringen sier blankt nei til et konsulat for palestina-arabiske saker i Israels hovedstad. Det må amerikanerne i tilfelle plassere i Ramallah, hvor selvstyremyndigheten holder til, og hvor det er deres territorium, men ikke Jerusalem, som er Israels hovedstad. Det er sånn at Netanyahu-regjeringen, og der sto saken, helt til altså denne pressekonferansen, hvor Anthony Blinken sa at nå presser vi den nye regjeringen knallhardt, for vi vil ha dem til å akseptere dette konsulatet i Jerusalem by. Hvorfor skal de ha konsulat i Israels hovedstad i stedet for der hvor de har sine egne institusjoner i Ramallah, spør altså israelerne. Og i møte med det harde amerikanske presset svarte da Ayelet Shaked, partikollega av statsminister Naftali Bennett, bestemmer den sittende regjeringen seg for å akseptere et konsulat i Jerusalem, da går jeg av. Da begynte det å slå sprekker i storkoalisjonen. Statsråden Ayelet Shaked sa, jeg går i tilfelle av.
Og så gikk det en dag eller to, og så sa Naftali Bennett det samme med litt mykere ord, men han sa det ikke offentlig, han sa det på et internt møte, men noen hadde hatt med en båndopptager, og dermed så kom det på TV-nyhetene samme kveld, at i lukket møte så har Naftali Bennett sagt, jeg tror ikke at regjeringen varer så lenge at Yair Lapid kan overta som statsminister i 2023. Dette var altså ikke ment for offentligheten, han sa det bare i et internt møte, men sånn er det i Israel, det lekker fra alle interne møter, og de hadde det altså på TV-revyene samme kveld, at Naftali Bennett tror ikke regjeringen sitter i to år, på grunn av konsulatsaken. Det betyr jo da at han er enig med sin kollega, vi går av hvis de på venstresiden i denne regjeringen er innstilt på å bøye seg for kravet fra amerikanerne om et konsulat. Det er konsulatkonflikten. Så må vi gå videre nok så raskt til denne NGO-konflikten. Og NGO betyr altså frivillig organisasjon, humanitære organisasjoner pleier man å kalle det, og det er ofte vanlig å snakke om at det er menneskerettighetsorganisasjoner. Men alle seks er altså arabiske, og alle seks som har veldig menneskerettsorienterte navn, de er i virkeligheten, sier forsvarsminister Benny Gantz, dekkorganisasjoner for terroristbevegelsen PFLP. Jeg har printet ut en svær gjennomgåelse av faktaopplysningene om disse seks NGO-ene, men det er et dokument på 12-15 sider, så jeg skal ikke prøve å gå gjennom alt det der nå, men det finnes altså massevis av detaljer om akkurat hva de står for. Det var altså forsvarsminister Benny Gantz fra partiet De Blåhvite som for cirka tre uker siden offentliggjorde at Israel definerer fra i dag av disse seks frivillige organisasjonene som terroristorganisasjoner. Og da hylte man opp fra mange forskjellige hold. Ingen ble overrasket over at palestina-araberne hylte og protesterte over at disse organisasjonene ikke lenger ble definert i Israel som menneskerettighetsorganisasjoner, men som terroristorganisasjoner. Følgen av å definere de slike er jo at organisasjonen i praksis blir forbudt i Israel. Europeerne stiller vanligvis opp som ekkokammer hver gang det kommer slike protester fra palestinaraberne, og ekkokammeret sluttet seg øyeblikkelig til og sa at vi er dypt bekymret over den slags setninger man da snekrer i Europa. Den norske utenriksministeren sa rett og slett det samme. Jeg tror det var bare noen få dager før vi hadde regjeringsskift i Norge at uttalelsen mot forsvarsministerbeslutningen i Israel kom fra den norske utenriksministeren. Men det som vakte voldsom oppsikt i Israel, det var ikke disse protestene fra Europa og fra palestinaraberne, for det var man vant til. De kommer alltid uansett. Men det kom en telefon til Benny Gantz direkte fra utenriksminister Anthony Blinken i Washington. Og den kom på et tidspunkt som var veldig sensitivt. Pressen skulle ikke vite om det. Forsvarsministeren hadde et oppdrag og hadde reist på et hemmelig utenlandsbesøk til et ikke navngitt annet land. Og når slike hemmeligheter foregår, så har israelsk press faktisk en form for pressedisiplin, så de sa ingenting om det, men amerikanerne visste nok at Benny Gantz befant seg ikke på israelsk jord. Og likevel ringte Anthony Blinken til Benny Gantz og ga han inn, sier da noen avisversjoner, med kraftig overhøvling på grunn av beslutningen om de seks NGO-ene. Det spennende spørsmålet er, hva svarte forsvarsminister Benny Gantz, han som er den mest uavhengige akkurat nå i den israelske regjeringen? Han var veldig høflig mot den sinte amerikanske utenriksministeren, så sa han at jeg skal ta synspunktene du har lagt frem for meg nå i denne telefonsamtalen med i overveielsene om saken. Eller med andre ord, han nektet å svare. Det er en høflig måte å si at ok, du får ikke noe svar fra meg, men vi tenker videre. Det betyr i praksis at amerikanerne ble avvist.
Og det der er konfliktområde nummer to, og vitner om en heftig spenning akkurat nå mellom USA og Israel. Og da kommer vi for det tredje til bosetterkonflikten. Og det begynte altså med at Israel og Naftali Bennetts regjering godkjente 1000 nye boligprosjekter i arabiske byer til beste for boligsøkende arabiske ungdommer. Det begynte med de to. Ingen har protestert, ingen i vestlige aviser har slått opp akkurat det der. Men Israel hadde jo vært overskrifter om det, og det var jo altså statsministeren selv, Naftali Bennett, som fremmet saken i regjeringen og fikk den godkjent. En dag eller to senere så klubbet han ytterligere to vedtak av samme slag, nemlig at regjeringen godkjenner startarbeidet med 3130 israelske bosettinger i såkalte C-områder. Det er altså Oslo-avtalene da fra tidlig 1990-tallet som skiller mellom A-område, B-område og C-område i det som de områdene man forhandlet om i Oslo-avtalen. A-områdene, det er styrt 100% av palestinaraberne. B-områdene, der er det felles militær administrasjon mellom arabere og israelere. Og C-områdene, der er Israel alene om å administrere områdene. Og det er i slike C-områder at Bennett-regjeringen for ca. 3 uker siden godkjente disse 3130 byggeplanene. Jeg tror at i norsk kommunalpolitisk sammenheng så ville man sagt at det handlet om reguleringsplaner for så og så mange leiligheter, eller noe sånt. Det er den norske terminologien, tror jeg. Men i Israel så har man en litt annen terminologi på saken, men og det heter da israelske bosettinger, og noen aviser skriver at det er i palestinske områder, for de definerer da C-områdene som palestinske i selve utgangspunktet. Andre skriver i omstridte områder, og det er det politikerne offisielt sier, for eksempel de amerikanske politikerne. Da denne beslutningen ble kjent om 3130 nye israelske bosettinger, da var det pressetalsmannen i det amerikanske utenriksdepartementet Ned Price som protesterte. Da var det ikke lenger utenriksministeren, men det var pressetalsmannen hans. Ned Price, han sa at den amerikanske regjeringen er rystet og forskrekket og går sterkt imot at Israel oppretter 3130 nye bosettinger. Og grunnen til at den amerikanske administrasjonen går så sterkt imot det, sa pressetalsmannen, det er at USA har dette standpunktet av internasjonale humanitære grunner. Det er et litt rart uttrykk som begrunnelse for å gå imot internasjonale humanitære grunner. Og Israel svarer jo da tilhengerne av slike bosettinger at den beste humanitære grunnen som tenkes kan, det er jo simpelthen kamp mot antisemitismens forestillinger om at det finnes steder i verden som skal være jøderene. Det er egentlig det man sier når man går imot at det skal bygges slike bosettinger. Da sier man ja til jøderene områder. Det er det beste humanitære idealet her. Men det biter ikke da på det som polemikerne kaller foggy bottom. Tåke, hvordan skal vi oversette det uttrykket der? Foggy bottom. Tåkedalen, eller dalbunnen. Tåkedalbunnen, det er altså et fleipenavn på det amerikanske utenriksdepartementet. Foggy bottom. Der er det en sterk gruppe røsttalsmenn som ofte kalles for arabistene i det amerikanske utenriksdepartementet. Og det var de som nå førte ordet med pressetalsmann Ned Price som talerør. Og han sa at i tillegg til at vi i USA er veldig imot dette her, så har jo Israel brutt løftet sitt fra augustmøtet med president Joe Biden, da de lovet å gi oss forhåndsvarsel om alle slike ting. Oi, har vi brutt løftet om forhåndsvarsel, tenkte israelske journalister. Og så gikk de til forsvarsminister Benny Gantz og spurte han. Og hva sa Benny Gantz? Han sa, jeg ringte personlig til, så sa han navnet på en byråkrat i det
amerikanske utenriksdepartementet og informerte han på forhånd, så pressetalsmannen snakket ikke sant. Dette ble jo da formidlet videre, og i neste pressekonferanse til Ned Price så ble han jo konfrontert med dette her, og så fastholdt han at vi ble ikke forhåndsinformert. Da sier han altså med, implicit med rene ord at forsvarsminister Benny Gantz løy. Så nå er det hardt klima, det står hardt mot hardt. I denne gangen altså en pressetalsmann, det er ikke de øverste toppene, men det er veldig illustrerende at en pressetalsmann får lov til å si slike ting. Han taler jo strengt tatt på vegne av det, de han har over seg når han ordlegger seg slik. Og da må vi jo prøve å samle trådene i dette andre hovedpunktet vårt om den utenrikspolitiske situasjonen. Hva kommer det av at klimaet plutselig nå i oktober er blitt så knallhardt vis-à-vis mellom USA, Biden-administrasjonen i USA og Israel. Og da har jeg lyst til å nevne et synspunkt jeg har lest hos en israelsk kommentator som heter David Weinberg. Han skriver ofte i israelsk presse, og han er en skarpsynt analytiker. Og hans tese er følgende. Amerikanerne, og særlig da utenriksminister Blinken, har spilt ut disse tre konfliktområdene i løpet av en og samme uke. Det er altså nå halvannen, to uker siden. Ja, det begynte for tre uker siden. De har spilt det ut akkurat nå for å gi Israel en forsmak på hva som blir klimaet dersom Israel står hardt imot neste punkt på agendaen, nemlig USAs atomavtale med Iran. Og det er det emnet vi nå har igjen. Det er det tredje fokuspunktet vårt. David Weinbergs tese går altså ut på at det harde klimaet nå er som et preludium og et forhåndsvarsel til den sittende israelske regjeringen om at klimaet blir enda hardere hvis dere protesterer for høylytt når vi nå snart inngår en ny atomavtale med Iran. Så det er det spørsmålet vi da kommer til, den forsvarspolitiske situasjonen Israel er i akkurat nå. Og den situasjonen er jo da tankevekkende, for 1. august, den første uttalelsen de israelske statsrådene kom med i forspillet til toppmøte mellom Naftali Bennett og Joe Biden i Det hvite hus på det ovale kontoret. Det var altså Benny Gantz, forsvarsministeren, som avga en medieuttalelse. Han inviterte pressen inn på forsvarsministerkontoret, og så sa han at om 10 uker, han sa det den 1. august, om 10 uker vil Iran ha anriket tilstrekkelig med høyanriket uran til en første atombombe. Altså 1. august, sier han, om 10 uker kommer et grensepunkt. Hvor mange av de 10 ukene er gått? Ja, i dag er det gått 12 uker. Så det betyr at midt i oktober passerte vi den tidsfristen som Benny Gantz oppga 1. august. Nå er det jo et spørsmål hvor bokstavelig vi skal ta akkurat uttrykket om 10 uker, men det er rimelig å si at i løpet av siste del av oktober så er tiden inne til å begynne å spørre hva gjør Israel nå når tidsfristen er nådd, den røde linjen. Tilstrekkelig høyanriket uran i Iran til en første atombombe. Der, vi må snakke litt om atombombebygging. Jeg skal nå et lite øyeblikk late som jeg er ekspert. Det er jeg da ikke. Vi lærte ingenting om atombomber på menighetsfakultetet da jeg var student. Så der har jeg prøvd å lese meg til noen ting. Og det er altså en prosess man må gjøre med grunnstoffet uran for at det skal kunne brukes i atombomber. Og den prosessen kalles for anriking. Og anriking måler man da i prosenter, og i forrige runde av den heftigste debatten om Israel og Iran, mens Barack Obama var
president i USA, da snakket man om 3,5% anriket til 3,5% anrikingsnivå. Så det var liksom en grenseverdi man snakket om i 2014 og 2015 og deromkring. Nå sa altså Benny Gantz at Iran når et anrikingsnivå på 60%, og det er svært høyanriket uran. Nå viser det seg at de som vil lage atombomber bruker veldig lang tid på de 3,5 første prosentene med anriking. Så går det mye fortere fra 3,5% til 20% anrikingsnivå, og så går det mye fortere etter der igjen fra 20% til 60% anrikingsnivå. Og hvis du skal ha det inn i en atombombe, så bør du passere 90% anrikingsnivå, og den prosessen gjør man i løpet av noen få uker. Jeg tror de kaller det for breakout capacity. Da, altså den lille perioden hvor man skal øke anrikingsnivået fra 60 til over 90% anriking, det er veldig fort gjort. Den israelske politikken som Israel gang på gang har sagt til amerikanerne, det er at vår røde linje går ved det som kalles for dørstokkapasitet. Det er jeg som har oversatt glosen. Israelerne sier det på engelsk. Men dørstokkapasitet, det tror jeg Israel synes å mene at når uran er kommet så høyt opp på anrikingsskalaen at det kan omtrent brukes i en atombombe, da sier Israel stopp. Det var en berømt episode i FNs hovedforsamling i 2012. Da var det Bibi Netanyahu som var statsminister, og han løftet opp en plakat, så hengte han den foran seg på talerstolen, så tok han ut av lommen en tusjpenn, og så skrev han en rød strek, og så hadde han på forhånd på den plakaten tegnet inn en sånn tegneseriebombe, som er en sånn rund sirkel med en lunt i enden. Den røde streken som han satte, det var akkurat i flaskehalsen på bomben når man var kommet opp i 90% anrikingsnivå. Dette er Israels røde linje, sa Bibi Netanyahu i FNs hovedforsamling i 2012. Og det bildet av han og plakaten ligger på internett, og det har vært publisert tusenvis på tusenvis av ganger, det bildet. Og i israelsk presse har man trykket opp igjen gang på gang på gang. Og det ser altså ut til at den sittende israelske regjeringen nå Benjamin Netanyahu tenker det samme. Dørstokkapasitet, den røde streken når bomben er 90% full, det er Israels røde linje. Det betyr at vi omtrent nå er kommet dit. Ingen av oss vet fasiten, for vi har ikke etterretningsorganisasjoner som fôrer oss med finurlige detaljer om atombombebyggingen i Iran, men Israel har det. Og de som styrer i Israel, de får daglige rapporter helt sikkert tett i tett med veldig kompetente analyser av det livsfarlige spørsmålet. Og det vi da er kommet frem til nå, det er at Naftali Bennetts regjering befinner seg i et dilemma akkurat nå. De er hardt presset av Joe Bidens regjering, og hvis David Weinbergs analyse er riktig, så består hele presset i virkeligheten av et preludium foran et enda hardere press som handler om Iran og den iranske atombomben. Og USA fastholder at de vil fortsette å forhandle om en ny atomavtale med Iran. Mens det Israel da har gjort, og det har skjedd de siste 14 dagene, det er at israelske aviser har begynt å bringe så godt som hver dag reportasjer om enten militærøvelse 1, eller militærøvelse 2, eller sivilforsvarsøvelse 3, eller flyvåpenøvelse 4, eller for 3 dager siden tror jeg det var et amerikansk bombefly som skulle til en flybase borte i Arabia et sted. Jeg tror de har en flybase i Bahrain eller Emiratene eller sånn. Og det bombeflyet, det hadde fått tillatelse til å fly over israelsk territorium, og israelske jagerfly geleidet det amerikanske flyet høflig tvers over Israel i luftrommet. Og avisene viste bildet
av hendelsen. Det handler altså om at israelsk presse nå bringer reportasjer som hver eneste dag gir oss en følelse av at nå dirrer det et veldig alvor i spørsmålet om en mulig væpnet konflikt mellom Israel og Iran. Det store spørsmålet er om regjeringen, Naftali Bennett, har samholdsstyrke og vilje og besluttsomhet til eventuelt å gå mot amerikanerne i dette spørsmålet. Alle vet at Joe Biden, helt siden han var ung, har vært medlem av en USA-Iran-vennskapsforening i USA. Det er nok så spesielt at en president har vært medlem, livslang medlem av en slik organisasjon, men det sier jo litt om selve situasjonen. Det er nok så spennende da det spørsmålet, hva kan Naftali Bennetts regjering komme til å bestemme seg for? På torsdag i denne uken vet hele Israel at det kommer en skjebnedato for den israelske regjeringen, for den dagen skal budsjettet opp til behandling i det israelske parlamentet. Det er ikke bare et statsbudsjett for ett år, men det er et statsbudsjett for tre år. Og hvis det budsjettet ikke får flertall på torsdag, så faller Bennett-regjeringen av seg selv. Det står faktisk i loven. Da skal regjeringen gå av, og da skal det bli nyvalg i Israel. Så det der er en skjebnedato i seg selv. Og det kan hende at noen av statsrådene tenker som så at her er det blitt så mye intern sprik i en kjempestor koalisjon mellom ytre høyre og ytre venstre, at det kan være like greit at regjeringen faller. Kanskje tenker de det, men jeg er ikke så sikker på at jeg våger å spå det, at regjeringen faller på torsdag. Jeg tror tvert imot jeg ville si som så at det er mest sannsynlig at budsjettet på torsdag blir klubbet. Jeg leste i formiddag intervju med finansminister Avigdor Lieberman, og han sa det budsjettet blir helt sikkert vedtatt på torsdag. Han var nok så trygg på det. Så jeg vet jo selvfølgelig ikke bedre enn han, så jeg kan ikke våge å si noe annet på fullt alvor jeg for min del da. Men det neste spørsmålet, det er jo hvis regjeringen overlever denne skjebnedatoen nå på torsdag, hvor mange dager deretter overlever regjeringen, greier de å samle seg om en beslutning i dette spørsmålet om å hindre Irans dørstokkapasitet på veien til den første atombomben? Jeg vet ikke hvor lang tid de har utover i november og desember og januar på å ta stilling og treffe beslutninger i et sånt spørsmål, men det kommer et tidspunkt da lageret med uran er stort nok til at selve sammenskruingen av atombomben kan begynne. Og det der vet ikke jeg for min del noe særlig om. Der er jeg blank og uvitende. Men israelerne vet nok det de trenger å vite, så de må bare telle på knappene, veie på hensynene, synse på hva som kan være den klokeste veien videre. I går hadde israelsk presse svære reportasjer om sivilforsvaret i Israel, og de sa at hvis det kommer til en væpnet konflikt mellom Israel og Iran, da begynner Hezbollah i Libanon å sende 2000 raketter per dag sørover grensen mot Israel. Og et sånt regn av raketter har Israel aldri før opplevd. I mai, da det var Hamas som skjøt raketter, så var det snakk om 200 raketter per dag, og det var ille nok. Men Israel skjøt jo ned de fleste ved hjelp av dette rakettskjoldet jernkuppelen. Men i en konflikt med Hezbollah i Sør-Libanon, så vil altså rakettregnet ikke bare være på 200 per dag, men 2000 raketter per dag. Og det er ingen i Israel som virkelig tror at rakettskjoldet greier å skyte ned 2000 raketter per dag, selv om det går rykter om at Israel har 15-20 ekstra batterier med dette rakettskjoldet, jernkuppelen, gjemt på lager og klar til å tas i bruk hvis det verste skulle skje i så måte. Men det betyr at med det samme Israel har en væpnet konflikt med Iran, så gir Iran ordre om at Hezbollah skal angripe, og da har Israel en
konflikt på grensen i nord. Og antagelig går der en tilsvarende ordre til Hamas på Gazastripen, og så har Israel samtidig en konflikt mot Gaza i sør. En tofrontkrig. Og det er kinkige saker for Israel å forsvare seg mot. Og det var det Sivilforsvaret tenkte høyt om i gårsdagens avisreportasjer, om tilfluktsrommene, om å gjøre klar evakuering av de som bor lengst nord i Israel, for de må da flyttes til steder som er tryggere i møte med et rakettregn og så videre. Det var mange detaljer om hvordan sivilforsvaret skal fungere. Bare det at slike artikler står i israelsk presse betyr at noen som bestemmer tenker at nå trenger vanlige israelere å bli forberedt på det verste. Så jeg leser det med spente nerver, det som nå står å lese. Men det trenger ikke å bli så ille som det kan se ut akkurat nå. Gang på gang har jeg vært så nervøs tidligere også, og tenkt braker det løs, og så braker det ikke løs. Og andre ganger så har jeg blitt tatt fullstendig ved overraskelse. Jeg greide ikke å forutse det som brakte løs. Så det der med å stå og være journalist, sånn som jeg altså prøver å være nå, og si hva som skjer dagen etterpå, det er et sjansespill som gang på gang viser seg å være fullstendig mislykket. Men jeg synes altså at atmosfæren og klimaet for tiden er alarmerende. Og der er ikke store overskrifter om saken i vestlige aviser. Men tonearten i de israelske avisene er alvorligere enn på lenge. Og så tror jeg at jeg må bare si takk for oppmerksomheten, for nå har jeg brukt opp taletiden for det.